Hei, jeg heter Dagfinn. Hei, jeg heter Gabriela. I sommer skal vi gjøre noe skikkelig spennende. Og skal reise rundt I Norge og finne det kuleste stedet å fly fra. Ja, og for å gjøre det så har vi fått hjelp fra iCamper og Citroën Norge. Så vi skal kjøre rundt med taktelt og sove akkurat der vi vil og fly der det fint vær. Kjør! Gabriela har nytt seletøy og ny vinge, så vi må forberede oss litt. Så vi skal først prøve å ground hende. Det er som jul. Hva første inntrykket? Bra. Fine farger. Fine farger. Oransje eller gul? Oransje. Eller det er gold. Og den. Yeah. Så blir det hjelm. Så blir det hjelm. Det blir en svett hjelm. Hvordan føles det? Spennende. Er du spent? Ja. Hva du mest spent på? Nei, hvordan det føles. Det var jo annerledes. Men jeg mest spent på seletøy, egentlig. Ja, du får jo ikke testet seletøy ordentlig her, da. Nei, jeg gjør ikke det. Men mindre du faktisk bare skru deg opp. Jumme! Men det blir spennende å se. Hvordan første inntrykket? Det var kult. Jeg merket det var den steile liksom. Jeg føler på gevent med å være ned her. Men så var det liksom ned her. Ja. Jeg tror det ville være et helt annet... Altså, bremselengden ville være mye kortere. Ja, det merket til. Så det greit å vite. Ja, det var kult. Hvorfor du snufset opp, Gaby? Jeg fant ut at jeg ikke tåler gress. At det veldig fint når man står I badergresset. Ja. Nå skal vi opp til take-off. Opp der. Høyt der oppe. Og fly. Og jeg tror det kan bli veldig fine forhold. Det litt termisk enda, så det litt sånn turbulent luft og litt sånn... kan være litt ubehagelig. Så vi har grunnet god tid, og vi må bare vente til vi komfortable med å fly. Og så tror jeg vi kommer til å få en fin tur. Geir, du kast snøball på han. Det jo veldig god stemning, men det bakgrunnen. Vinden kommer derifra. Ganske mye. Det ikke så mye vind nå da, men det jo ganske greit å få opp vingen der. Skjønner du det? Men det jo helt dødt nå, så du må jo løpe bakover sikkert. På 1300 meter over Lodalen og Gabriela rett bak meg og nå skal vi prøve å få enda litt mer høyde så ser vi hvor langt innover vi kan fly
Det är ganska vilda förhåll I dag. Så det är lite sån vanskligt att fly egentligen. Så jag är egentligen lite imponerad av Gabriela att hon gör takle så gott för det är skickligt sån kvast termik och man känner hela tiden att luften är ute efter att ta livet av det. Det området här är så episk. I hvert fall når man ser innover de der trange dalene og høye fjellene og sånn en isbred som ligger sinnssykt høyt i horisonten bak oss. Woo! 2000 meter! Jalla! Woohoo! Forholdene var jo ganske, det var ganske sånn hard termikk og litt sånn lesig termikk. Men det føltes veldig greit. Før så fløy en GV5, som jeg var litt lett I, mens nå det en HUK5P, som jeg ligger I øvre vektklassen. Og det føles mye mer stabilt og mye mer behagelig å fly med den. Jeg følte at jeg klarte nesten å holde følge med Dagfinn, samtidig med to liner. Så det var ganske gøy. Det skjer ikke ofte.